Ja, velkommen hit, Jørg. Takk skal du ha. Jo, vi skal snakke om et tema som du har arbeidet mye med det siste året i dag, nemlig denne rapporten fra et konsensuspanel som skal jo si noe om legemiddelassistert rehabilitering LAR under svangerskapet. Det har blitt en omfattende rapport, og en rapport som vi da skal bruke litt tid på å snakke om nå. Dette har jo vært et tema med, som har vært litt følsomt, og som det har vært mye diskusjon om, både i det offentlige og i de kliniske miljøene. Så vi tenkte vi skulle prøve å berøre noen av de enkelte punktene derfra, fra denne rapporten, i denne samtalen her da. Dere var en stor gjeng som gjorde dette her, mange ulike folk. Kan du si litt om hvem det var som jobbet med det, og hvordan dere jobbet? Jeg kan godt gjøre det, og vi ble jo i sin tid, som det heter, oppnevnt av Helsedirektoratet. Og jeg tror Helsedirektoratet valgte oss til dette, fordi det ble forventet at vi hadde noe innsikt i feltet, men i grunnen ikke sterke meninger om dette problematiske med behandling med et legemiddel når du er gravid. Mm. Og panelet det består jo da av en pediater, en psykiater, så har vi en allmennlege, vi har en jurist med spesialitet i barns rettigheter. Mm. Vi har representanter for brukerorganisasjonene, vi har en sosialmedisiner, en filosof, en psykolog, og så har vi meg som rusmiddelforsker, må jeg vel nesten kalle meg i denne sammenheng. Mm. Mm. Og vi har jobbet veldig godt sammen, det må jeg si også, og du sa at det var jeg som hadde fått til dette her, det er vel delvis riktig. Det er et virkelig felles produkt. Mm. Mm. Og vi har tenkt og vi har tvilt oss frem til dette produktet. Ja. Det må jeg si. Ja. Denne rapporten kom, som jeg sa, liksom på bakgrunn av et felt som er veldig sånn følelsesladet og så videre. Hva, kan du bare begynne med å si litt om hva er hovedforskjellen i konklusjonen mellom denne rapporten og det som har vært gjeldende retningslinje til nå? Hva er liksom hovedanbefalingene deres som går på tvers av de tidligere anbefalingene eller påleggene i retningslinjene? Ja, det jeg nesten må si først er at det som slår oss, eller slo oss, det er at det er en større faglig usikkerhet i dette feltet enn det vi trodde på forhånd. Mm. Og derfor har våre anbefalinger eller konklusjoner vært noe preget av det. Vi har valgt å si der hvor det er tvil om de legemidlene som brukes i behandling i LAR, om de kan gi en eller annen effekt, så har vi tenkt litt, kanskje worst case med tanke på barnet, kan det skade barnet? Mm. Og det har da preget de anbefalingene vi har kommet med, og de anbefalingene kan vel sammenfattes dit hen at vi sier at LAR-medikamentene, altså metadon og buprenorfin, kan brukes i forbindelse med svangerskap, men det var et hvor det stod bør før, som er blitt et kan. Ok, så det er en endring fra bør til kan. Det er det nok. Og vi legger nok også mer vekt på at man i større grad skal i samråd med den gravide vurdere om man skal prøve en nedtrapping av legemidlet, men ikke av behandlingen. Der sto også åpning for det i de gamle retningslinjene, men vi går vel i større grad inn for at det bør diskuteres på bakgrunn av den informasjonen vi har, og den informasjonen vi ikke har om bruk, ikke bruk av disse medikamentene. Og en tredje ting, kan du si, som vi vektlegger, som heller ikke er helt nytt i forhold til retningslinjene, er dette med bruk av prevensjon hos en mor som er opplagt syk av sitt rusmiddelbruk. At hun bør kanskje til hun får en litt roligere situasjon, gjerne ved hjelp av det vi kaller for LAR-medikamenter,
og er kommet i en, skal vi si, en bedre situasjon til å gjøre valg, bør være eller sterkt rådes til å bruke prevensjon frem til det inntreffer. Hvis vi skal ta det siste, så sier du at det ikke helt nytt, men det kanskje en sterkere anbefaling nå. Kan du si litt mer om det? Prevensjon som forutsetning for å få LAR-medikasjon, det du antyder? Egentlig ikke. Nei. Men vi antyder det at vi tror at alle kvinner, uansett sykdom vi snakker om, ønsker, som ønsker å få barn, vil også ønske å få barn i en situasjon hvor deres sykdom er mest mulig under kontroll. Så det er egentlig det som ligger i bakgrunnen for dette her. Og da sier vi at en kvinne som har en opioidavhengighet og kanskje har et veldig uregelmessig liv som følge av det, som jo svært ofte følger en slik avhengighet, og bruker andre rusmidler, er dårlig ernært, har infeksjoner og så videre, prøv å utsette graviditeten til du har en del av disse faktorene under kontroll, det er egentlig det vi sier. Og i den sammenheng så anbefaler vi prevensjon. Ja, men noen vil argumentere med at en av måten å få kontroll på dette kaotiske livet som du beskriver, er nettopp det å være under behandling med LAR-medikamenter, og at alternativet, altså det å forsøke å ikke være på LAR-medikamenter, vil føre til mer kaos. Er det ikke her en litt sånn motsetning mellom de ulike hensynene? Altså, ikke nødvendigvis slik vi har tenkt, og det er at vi ser jo da at nettopp som du er inne på, så vil det å komme i LAR være det beste for mange av disse, antagelig det for svært mange av disse pasientene. Og da synes vi det er veien å gå, men vi vet jo også at det er jo ikke den første dagen eller de første månedene du er i et LAR-program at mye annet ordner seg på plass, det kan ta lengre tid. Og inntil du er på en måte mer, skal vi si, stabilisert, er et uttrykk vi bruker, i LAR, så kan det være fornuftig ikke å bli gravid. Og det tror vi de fleste av de dreier seg om, det om moren og pasientene som er i sentrum her, at de vil være enige i det. Og så når man kommer i en mer, skal vi si, rolig situasjon, i LAR for eksempel, så kan man begynne å diskutere med sin behandler dette man ønsker å bli gravid, og hvordan skal vi gjøre dette på best mulig måte. Du nevner noe om at anbefalingene går i forhold til å trappe ned, og da er det kanskje nedtrapping til lavest mulig dose, eller mener du at man skal trappe helt av? Vi er nok så åpne på det, og vi sier vel det at, og det mener vi vel alle, at medisinen eller legemidlene som brukes i LAR, det er jo ikke hele behandlingen, det er en del av det. Det skal være andre ting i tillegg. Psykosocial terapi og rehabilitering og alt dette som vi kjenner til, og medikamentene utgjør en del av det. Og det vi vil mene vil være det tryggeste når man er såpass usikker på hvor skadelige LAR-legemidlene er, vil det være å trappe den mest mulig ned, ikke nødvendigvis til null. Nei. Fordi det er noen studier da, som peker i den retning at kan du redusere betydelig, så vil også utsiktene for barnet bli bedre. Ja. Det er ikke noe absolutt her. Kan du si litt mer om akkurat det du er inne på der, nemlig hva er det som er så galt, eller hvilke negative konsekvenser kan det ha for det ufødte liv og etter hvert det fødte liv, at de har vært eksponert for legemidler av den typen i svangerskapet? Ja, det er jo tre områder hvor vi er bekymret. Kanskje flere. Og vi må også si at vår bekymring, den er altså fattet på et usikkert faglig grunnlag. Vi er ikke, for å bruke et godt norsk ord, dønn sikre på at sånn er det, som jeg nå kommer til å si. Men det første er dette med risikoen for medfødte misdannelser, som noen studier synes å vise er økt, særlig for de som bruker metadon. Det er to befolkningsundersøkelser som viser dette, og en tredje som antyder det samme. Og det er også andre studier som viser at opioider generelt, som jo omfatter både buprenorfin og metadon, er
fosterskadelig i den forstand at vi kan gi en økt risiko for visse misdannelser. Risikoøkningen er ikke stor, men den er der. Det neste er det som karakteriserer fostervekst, altså hvor stort er barn når det blir født. Er det risiko for at det blir født for tidlig, at det blir født for lite, at det blir født med for lite hodeomkrets? Der er det en god del studier, må jeg si, som peker i retning av at metadon har en negativ effekt. Sammenlignet med buprenorfin, så er det en viss forskjell mellom disse to legemidlene. Og det tredje poenget her, det er risikoen for et såkalt neonatalt abstinenssyndrom, altså NAS, som er økt både med begge disse medikamentene, antagelig noe mer med metadonbruk. Og dette NAS, det er altså et syndrom som det nyfødte barn får med uro, skriking, rekke endrede funksjoner i kroppen. Og dette er et syndrom som må behandles, og det må behandles kanskje over en måneds tid. Og vi er usikre på hvilke konsekvenser det å ha hatt et NAS har i det lange løp. Mye av, for oss som har fulgt den diskusjonen og sett på debatten som var før også konsensusrapporten kom, så var jo mye av dette, mye av snakken handlet jo om at har du bare sett hvor dramatisk en NAS er, altså neonatalt abstinenssyndrom, så vil du skjønne at dette ikke er bra for barnet. Noen argumenterte da med at selvsagt, jeg har sett sånne barn og vet hvor fælt det ser ut, mens andre sier at nå må vi ikke bli for emosjonelle, dette er noe vi kan behandle, noe som går over, og som ikke har ikke vet om har lange negative effekter, men du antyder at det kan ha det. Altså, vi er usikre, Jørgen, på det siste, fordi vi er vel, jeg tror vi har greid å holde emosjonene i sjakk og si at et slikt barn, det har det opplagt vondt, men vi tror også på en rekke studier som sier at det virker som man får god kontroll med disse plagene hvis man behandler på en god måte med opioider i nedtrappende doser over tid. Og det som er litt usikkert på lengre sikt er jo om det kan skje noe med synsfunksjonen. Der er det altså en del studier som peker at der er det avvik. Sammenligner du barn født av mødre med metadon eller buprenorfin i svangerskapet og andre, i hvert fall når de er 3-4 år gamle. Og så er det altså de langsiktige nevrokognitive tingene som den store usikkerheten hefter til. Og der igjen så vil man kunne si at vi kan ikke utelukke at det er en effekt der, men det er vel lite sannsynlig at det er en voldsom dramatisk effekt av disse legemidlene alene. Men vi kan ikke utelukke en effekt som likevel kan være betydningsfull. Og der er altså faglitteraturen rett og slett utilstrekkelig til å tillate, skal vi si, noen konklusjoner og dermed gi råd som såkalte rasjonelle valg. Altså. Snakk litt nærmere om dette med sånne abstinenssymptomer, fordi nå har vi på en måte snakket om, litt som du sa i sted, det beste er å trappe ned og så bli gravid, mot det å ikke trappe ned og da få et barn som har neonatal abstinenssyndromer. Veldig ofte vet man jo ikke at man er gravid eller har nylig blitt gravid, slik at mye nedtrapping vil kunne foregå når man blir klar over at man er gravid. Og da lurte jeg litt på hvordan du ser på dette med neonatale eller førnatale abstinenssyndromer. Altså, er det bedre at barnet har disse abstinenssymptomene I mors liv? Man kunne tenke seg at det var litt sånn, det man ikke ser, det har man ikke vondt av, og så er det faktisk dramatiske konsekvenser intrauterint, som man da ikke legger så stor vekt på fordi man ikke observerer dem. Det du tar opp der er selvfølgelig et viktig poeng, og man har fryktelig lite sikker kunnskap om det. Det tror jeg også er veldig viktig å si. Det som vel har vært tilfelle noen ganger, er at mye av denne nedtrappingen som har skjedd hos moren i graviditeten, den har vært litt, skal vi si, uassistert av medisinsk personell og hjelp. Og dermed har den gått fort og galt, og det er vel mistanke om at aborter for eksempel, og kanskje også skade på barnet har inntruffet, men noen sånn tung litteratur som man viser dette, det er det ikke til tross for hva som står skrevet en del steder. Så når man går inn på enkeltstudiene, så er ikke de så dramatiske.
Og så er det neste poeng at vi ser vel for oss at hvis man skal drive nedtrapping, så skal den gå gradvis, kontrollert, sterkt assistert i en graviditet, på en måte som moren får minst mulig og helst ingen abstinenssymptomer selv. Mm-hmm. Og det mener vi uansett vil være å foretrekke fremfor at det skjer brått ved fødselen, for der skjer det brått. Mm. Der kan man ikke gjøre noe med det. Fødselen skjer, og da er barnet ute, og da er den tilførelsen fra moren borte. Mm. Så det blir, tror jeg, fort en mer dramatisk situasjon ved fødselen hvis vi sammenligner styrt gradvis nedtrapping under graviditeten kontra det som skjer ved fødselen. Mm. Du antyder flere ganger her at forskningen som foreligger på dette området og det som da er grunnlaget for konsensusrapporten er mangelfull og kanskje til og med ganske dårlig, og at det mangler ting. Er det problematisk på en måte å trekke den type konklusjoner dere gjør på nettopp denne bakgrunnen? I høyeste grad så er det jo det. Og fordi de fleste studiene de er gjort som kohortstudier, hvor den ene kohorten er mor som da har en misbrukshistorie på opioider, kommer på enten buprenorfin eller metadon under graviditeten, men vi får ofte lite om hennes generelle tilstand med tanke på infeksjoner, bruk av andre rusmidler, røyking, alkoholbruk, alle faktorer som kan påvirke utfallet. Og så gjør man en sammenligning av disse barnene med barn født fra, stort sett fra helt normale, i gåsøgne mødre, i hvert fall mødre uten opioidavhengighet. Mm. Og da er det klart en rekke ting som er forskjellige. Mm. Og det som man ofte har gjort da, er at man har sagt at veldig mye av det vi ser hos disse barnene som er født av de opioidavhengige med behandling, det kan tilskrives andre forhold hos dem. Og det kan godt være. Men igjen så er det noen studier som har prøvd å korrigere blant annet for røyking, og de har prøvd å korrigere for andre faktorer, og de finner at det er en rest av virkning igjen som da kan tilskrives opioidbruken, altså legemiddelbruken av opioidene. Mm. Men selv det er ikke 100% i de fleste studiene, og da står vi altså igjen med en kohort som vi ikke kjenner godt nok, hvor det er visse utfall hos barnet, og en, skal vi si, kontrollkohort som er mindre enn dette. Og da er det altså vi bruker slike vurderinger og sier at hvis vi ikke er sikre nok på at disse midlene er veldig lite skadelige for barnet, så velger vi samme strategi som man gjør ellers i Norge når det gjelder bruk av medikamenter under graviditeten, og da er man jo veldig tilbakeholdende med at moren skal bruke det ved alle mulige medisinske tilstander, og prøver å få moren til å bruke minst mulig, eventuelt må hun bruke det, så prøver man å velge et medikament som er det beste og minst skadelige. Men da har man ofte mye mer holdepunkter. Vi har ikke de holdepunktene her. Det er ikke gjort noen kontrollerte studier hvor du har sett på kun metadon, buprenorfin i graviditeten kontra nedtrapping, for eksempel. Nei. Det er ikke gjort. Nei. Er det også et problem at en del av de studiene som vi ser her er hentet fra andre virkeligheter enn den norske? Altså, jeg tenker alternativ behandling eller alternativene til legemiddelassistert rehabilitering vil ofte i land som vi liker å sammenligne oss med, det er et vanskelig begrep, men i alle fall land som vi henter mye forskning fra, for eksempel USA, da, den virkeligheten som de som ikke inkluderes i et legemiddelassistert program utsettes for, vil være dramatisk annerledes enn det som er situasjonen for gravide opioidavhengige i Norge. Jeg tror det er riktig å si at vi vet ikke nok om det, men vi har en nok så sterk mistanke om at for eksempel i USA, så er det å komme på et legemiddel, og da gjerne metadon, som har vært det dominerende for de gravide, det har på en måte vært et godt og, skal vi si, regime som har tatt hånd om disse kvinnene på en ordentlig måte. Alternativet har ofte vært, så vidt vi har sett da, mer sånn egenstyrt nedtrapping, litt uklare forhold, litt styrt av allmennlege, privatpraktiserende som sier du skal slutte med dette når du er gravid og sånt, men vi har en følelse i hvert fall av at alternativet der er dårligere enn det vi mener norsk helsevesen kan tilby. Men det er mulig at vi er litt for sånn idealistiske på tanke på hvor flinke vi er i Norge, men
vi tror nok at vi har bedre alternativer i tillegg til LAR i Norge enn vi har andre steder. Så på et vis kan den, en del av kunnskapen vi har fra utlandet overdrive måtte, fordelene med LAR sammenlignet med alternativet. På den andre siden så tenker jeg, noe av problemet med her er at dere, for du sier på en måte, så lenge vi ikke er sikre og sånn, så tenker jeg, litt i oppfølgingen der, hvor sikker skal man være, og føre vareprinsipp og så videre. Du kommer inn i litt forskningsmessig vanskelig område, ikke sant? For du skal lete etter fravær av ting, og forskning er så dårlig på å finne at det ikke er noen ting til stede, mens det er mye bedre til å finne ting som er til stede, slik at det er mye lettere å peke på mulige farer enn manko på farer. Ja, det har du helt rett i. Og det som på en måte gir oss en viss bakgrunn for at vi tror det er tross alt en viss risiko her, det er vel de studiene som har sammenlignet metadon og buprenorfin. Og buprenorfin kommer så mye bedre ut, hvor vi tror på en måte at de to populasjonene av kvinner som bruker disse medikamentene, de er sikkert ikke helt like, men de er noe av de likeste vi har sett. Og når du sammenligner dem, så vil altså metadon jevnt over på alt det som er sett på sånne tidlige forskjeller, komme dårligere ut. Og det gjør at vi tror at vi anbefaler jo at hvis man skal gå inn i LAR, vi avskriver ikke LAR på noen som helst måte, så bør det være buprenorfin som brukes. Og så kan du selvfølgelig si dette, og jeg er helt enig med deg, at det er veldig vanskelig å liksom, det kan bli for katolsk liksom å si at, altså lenge vi ikke kan utelukke noe, så må vi forby det. Mm. Det er ikke det vi sier. Vi sier egentlig at vi ønsker at kvinnen blir orientert om det vi vet og det vi ikke vet. Og så har hun en mulighet for å fortsette med buprenorfin hvis hun tror at det blir veldig vanskelig å trappe ned, og at det vil gi, skal vi si, mer plage for både henne og barnet enn det å prøve å trappe ned. Så vi åpner for så vidt for muligheten, og så er det altså dette med prevensjon i forkant for å prøve å komme i en situasjon hvor mye har roet seg, så man kan gjøre et relativt reflektert valg, da kan du si. De norske retningslinjene som da har vært til nå, og som for så vidt enda, og ikke mens vi snakker nå, er endret, for nå har jo konsensusrapporten kommet, de har også vært veldig like de internasjonale, altså WHO-retningslinjene. Tenker du da at disse funnene som er kommet fra konsensuspanelet også skulle få betydning for hvordan de internasjonale retningslinjene ser, eller er situasjonen veldig annerledes i Norge sammenlignet med andre land, slik at retningslinjene vi hadde i Norge og som vi har internasjonalt faktisk er bedre egnet internasjonalt enn i Norge? Altså, det er vanskelig å si så lenge vi ikke vet nok om hvordan forholdene er i utlandet. Vi har tenkt Norge hele tiden. Vi har ikke tenkt lenger, Jørgen. Det må jeg si. Vi har liksom sagt at dette norske forhold mener vi kjenner godt. Vi har hatt et bredt sammensatt panel, og vi har også brukt konsulenter som jobber i LAR for å hjelpe oss til å få et bilde av den norske situasjonen. Så jeg tror ikke vi skal gå lenger, men det er klart at dette skal det jobbes videre med. Det skal jo laves retningslinjer, og hvis man fikk en internasjonal, skal vi si, konsensus for at det skulle være, skal vi si, åpnet mer for gode nedtrappingsforsøk, hvor altså man trapper ned den medikamentelle delen av behandlingen og beholder alle de andre komponentene i behandlingen, for det er jo tross alt det, så tror jeg kanskje dette kan få internasjonal aksept. Og vi tror vel ikke at når vi ser disse internasjonale diskusjonene som foreligger, at den faglitteraturen de har der er noe forskjellig fra den vi har sett, og snarere tvert imot, det virker som det er en del ting de ikke har sett, som jeg mener vi har vært innom og tatt hensyn til når vi har gått gjennom litteraturen. En ting som da har vært oppe i diskusjonen også, som vi ikke har snakket så mye om tidligere nå i denne samtalen, har vært dette med bruk av tvang. Delvis kunne man tenke seg at når vi snakket om prevensjon, så ble det også snakk om tvang. Men det var vi litt inne på i stad, da sa du at det var ikke det som gjaldt, men det har også vært noen som har snakket om at folk som er opioidavhengige, som blir gravide, de bør legges inn på tvang og tvangsavruses. Ja, det har vært sagt, og vi bruker vel den såkalte tvangsparagrafen når det gjelder
avhengighet av andre rusmidler i Norge. Mm. Altså en gravid, la oss si, misbruker hvor amfetamin er det dominerende, hun risikerer vel i stor grad å bli lagt inn på tvang og bli holdt under kontroll for store deler av graviditeten. Vi har vel ikke, vi drøfter det litt her i den sammenheng som følger at hvis vi har en kvinne som går i LAR og som bruker andre stoff ved siden av, og ikke greier å komme ut av en annen, altså en kombinert rusmiddelbruk med for eksempel amfetaminer og opioider, så bør tvangsparagrafen være en mulighet. På samme måten som vel er i dag, i et sånt tilfelle vil jeg tro. Og vi diskuterer også dette om tvang kunne være et alternativ for å i noen få tilfeller da, hvor man ønsker at kvinnen skal bruke prevensjon til hennes akutte misbruk er kommet mer under kontroll. Men vi lar det vel bare stå som en løs drøfting og har det ikke med som noen anbefaling. Nei. Ok. Det er jo sånn, altså når jeg snakker om disse tingene med tvang, så er det litt for å prøve å se situasjonen fra den gravides side, eller potensielt gravides side, fordi at vi står jo i en situasjon da hvor noen titals kvinner er i LAR og blir gravide hvert år, og bør disse kvinnene være bekymret for en, hvordan det går med dem, to, hvordan LAR ser på dem og behandlingstilbudet ser på dem, og tre, hvordan det går med barnet. Jeg tenker det er alle tre ting som man vil tenke raskt på hvis man var i den situasjonen. Ja, det er helt klart. Og det som er viktig er jo at vi har mange eksempler på, tror jeg trygt kan si, at det har gått veldig bra med mor, med barn, som har stått på dette gjennom graviditeten. Og det vi forholder oss til når vi skal prøve å liksom gi innspill til nye retningslinjer, så er det jo innspill som på en måte skal dekke best mulig det biologiske mangfold som finnes. Men vi vet jo at generelle retningslinjer som vil komme ut som følge av en konsensusdiskusjon av det generelle problemet her, de vil nødvendigvis ha stor individuell spredning. Så det kan jo godt, akkurat som vi vet for alkohol, ikke sant? Du har mødre som kan drikke litt alkohol og kanskje drikke gjennom hele graviditeten og få et barn med skader av det, og vi har mødre som kan drikke mer alkohol og ha et barn som tilsynelatende er helt normalt. Sånn vil det også være her. Så det er en del faktorer som er beskyttende og som er, skal vi si, det motsatte, som kan gjøre at en graviditet som tilsynelatende helt lik en annen kan komme veldig forskjellig ut. Og det er jo noe av det vanskelige her. Ja. Er det ting som den gravide LAR-pasienten kan tenke på å gjøre som vil, hvis hun skulle følge noen anbefalinger da, som ville være grep hun kunne gjøre for å på en måte redusere risikoen? Ja, jeg vil vel si det sånn at jeg tror en hel del altså vi har vært inne på å diskutere med å skifte medikament, for å ta det først, fra metadon til buprenorfin. Der mener vi nok at det vil vi ikke anbefale, for vi er litt usikre på om selve skiftet kan innebære en risiko. Med endringer i doseringer som kan være skadelige, så vi diskuterer det, og vi har funnet noen ganske få studier som antyder at det kan gjøres, men vi har likevel ikke sagt annet enn at hvis moren først står på noe nå, altså hvis hun blir gravid og skal begynne med et nytt legemiddel, buprenorfin det rette valget, men står hun på metadon, så behøver hun ikke å skifte, men da er det jo egentlig snakk om å diskutere dette med sine behandlere, og si hva kan jeg, skal jeg prøve å trappe litt ned, skal vi se hvordan det går, og hvis hun mener at det er helt umulig for henne, så får hun jo, og man er enig om at dette er en situasjon som er større risiko enn å fortsette, så må hun jo bare fortsette. Dette må altså tas individuelt, men retningslinjen som skal ligge til grunn for det, har vi en følelse av kanskje skulle være mer
skal vi si, utfyllende på hva man vet og hva man ikke vet, så disse valgene liksom hele tiden skjer på den best mulige kunnskapen som vi har, tilgjengelig. Og det handler vel egentlig da om å ta også den gravide LAR-pasienten på alvor og hennes valg i forhold til dette. Og det er jo en del ting som du sier, altså, det er bedre hvis man står på buprenorfin, men man bør ikke bytte hvis man står på metadon. Man skal ned så mye som mulig i dose, men da selvsagt sett opp mot de abstinensplager man får, og det handler kanskje om hvor raskt man trapper ned, og hvordan man trapper ned, like mye som hvilken dose man når. Og så er det jo helt, så det sier det kanskje ikke så mye som i konsensusrapporten, men jeg får lyst til å tillegge det her, en hel rekke andre ting som hun kunne gjøre da, i forhold til at hun bør slutte å røyke, hun bør ikke bruke andre rusmidler, bør ha et stabilt liv, og en del sånne opplagte valg som gjelder alle som er gravide, og som vil også, i hvert fall litt på bakgrunnen av litteraturen, inspirert av den litteraturen som ligger til grunn for konsensusrapporten, være gyldige råd også for henne. Det er veldig viktig det du sier, Jørgen, og det, vi sier litt om det, men vi sier litt om det i et punkt 8, som i grunnen kom med som sånn andre ting som vi ønsker å si noe om. Og der er vi nettopp inne på det du sier, altså en... La oss ta en mor i dag da, som er gravid, går på metadon, synes det er vanskelig å trappe ned med metadon, og det er hennes behandlere enige i, så er det jo dette med, bør hun ikke få behandling for sin røykeavhengighet, hvis det er en røykeavhengighet, og trappe mest mulig ned der. Nikotin er nok mindre skadelig enn tobakk, for å si det sånn, hvis hun gikk over på det. Drikker hun ved siden av alkohol, så bør hun jo få hjelp til å få det mest mulig redusert. Og bruke andre rusmidler igjen, mest mulig bort. Så det er altså mange ting man kan ta tak i uten å rokke ved metadonen, i det tilfellet vi nå diskuterer. Jeg er veldig enig med det. Og det skriver vi også litt om. Det skriver om det. Sånn avslutningsvis, så tenker jeg at dette er et stort arbeid dere har gjort, og det har vært et diskutert arbeid. Vi var litt inne på det i sted, men dette har jo vært et debatt, vært et arbeid som har gått inn i et felt som har hatt mye emosjoner. Det har vært høye røster, og det har vært mye... tror du denne rapporten kan legge noe av det bak seg, sånn at det blir en mer rasjonell debatt nå, eller jeg vet ikke hva du tenker? Altså, på den ene siden så vil jeg jo si at hvis man leser det vi skriver og tar seg tid til å lese det og tenker rundt det, jeg synes vi har tenkt og tvilt mye, som jeg sa innledningsvis, så tror jeg kanskje at man kan roe noen emosjoner. Jeg ville tro det. Men det er mulig vi ikke har tenkt på alt, det er ikke mulig vi ikke har sett alle sider, og at fortsatt så kan det være ting her som vi ikke har tatt godt nok tak i, men det som, jeg må også si en ting kanskje avslutningsvis fra vår side, vi hørte jo en del om hva kvinner som har vært gjennom en graviditet og gått i LAR fortalte på konferansen, og det som slo oss der, det var jo dette at de fikk så høre seg veldig forskjellige ting fra behandlingssiden, og de ble også møtt mange ganger med, jeg må si, en uheldig tilnærming fra behandlingers side. Og hvis dette kan bidra til at også på behandlingssiden at man ser litt mer stort på det, liksom ser hva er det noe vi vet og hva er det noe vi ikke vet, og det fører til en mer enhetlig holdning overfor de gravide, så vil jeg tro at dette kan bli positivt på emosjonssiden også. Men det er mulig at jeg er for optimistisk, men jeg tror jo på opplysning som en faktor da, som kan bety noe positivt. Sånn sett så har vi lært mye selv, og føler at vi nå er i stand til å formidle dette videre på en relativt lite emosjonell måte. Nå blir vel ikke emosjonen helt borte når vi snakker om ungene våre, da kommer det alltid til å være en god del av det der. Det våre egne, ja. Ja, ikke sant. Så det er noen unger som er, gjør at vi blir jo, og heldigvis, emosjonelt engasjert. Ja, vi gjør det. Men tusen takk for det, Jørg. Det var interessant å høre om rapporten, og så får vi følge spent med på hva de nye retningslinjene etter hvert kommer med når de kommer på bakgrunn av disse tingene som dere har spilt inn. Ja, det blir spennende. Takk for det. Ja, vi må da.